vil øke kompetansen sin når du på jobb. Hva tenker du om det? Ja, jeg tror det viktig for alle å kunne ta en utdanning. Og ha muligheten til å gjøre det via jobb, eller bruke den kompetansen du har egnet deg via arbeidslivet i stedet for skolen. Det tror jeg veldig bra for mange. Mm. Det mange som detter utenfor, og det kan jo være folk som 18 år, 20 år, 40 år, det vet man jo ikke. Mm. Det jo å gi penger til utdanning i hele Norge, i fylkeskommuner og i kommuner. Men allikevel så ble fagbrev på jobb en sak de satte stopper for i flere fylker. Ja. Og det synes jeg å si mot seg selv, fordi skole og kurs ikke det som passer for alle.